Da blir det tur. Vi skal på en telttur med kite. Fellene på grunn av det ikke noe vind akkurat nå. Så vi skal gå inn mot Ystaosen her i Stugudalen. Så positive er vi alltid til at vinden skal komme. Det blir tur. Se på det været da. Herre min hatt. Ja. Solbrillene blir på. Følger vi harepusene sine spor. Liten harepus. Han vet hvor vi skal gå. Han vet om en fin plass. Altid. Tror vi skal gå gjennom denne her archen her. Mener at det må være godt tegn på å finne en plass å sette camp. Den veien der. Rett igjennom. Ja, det er egentlig bare tålmodighet som står på nå, for nå venter vi på vind. Så da blir det en liten kaffepause. Campen er satt opp, og det er jo bare det området da, for å kite. Det er meldt vind, så vi må bare ha litt tålmodighet. Når jeg sier vi, så er det meg og Kalin. Nå har vi en liten ekspedisjonstur, en helgeekspedisjon. Så skal vi kite litt innover fjellet her og kose oss. Fytt i grisen og fint! Barista kaffe jo. Oi, det var herlig. Oi. Det blir godt og varmt inne i teltet her. Det er greit å ha en Primus som kan varme. Normalt sett så som en nybegynner så har du det i forteltet, men når jeg driver med her i mange år, så kan du være litt mer risk å ha det inne i teltet. Men da er det veldig viktig at du åpner opp dørene litt, sånn at du får litt frisk luft inn. Da er det greit å ha gjennomtrekk, så ikke du får så en kullosforgiftning. Det er farlige greier. Så må det være sånn ekstra trygg da, at ikke den her kanter og sånne ting, så den er satt ordentlig. Så den lager sånne der plater, som du kan sette ovnen på, skru den fast rett og slett. Da begynner vinden å komme. Vind, Kalin! Oh yes! Får varme opp de skoene her snart også da. Having a breakfast. Good for breakfast? Good girl.